Oh. Jeg vil en takresort, jeg kan det nålig. Det ikke sine gamle nålig. Jeg vil en takresort, jeg kan det nålig. Det ikke sine gamle nålig. Paimens, paimens, kjenner ikke sine gamle nålig. Paimens, paimens, kjenner ikke sine gamle nålig. La øl blåse dæk. Har nålig i sin bjørn. La øl blåse dæk. Har nålig i sin bjørn. Oh, paimens. Basta. Jeg vil en takresort, jeg kan det nålig. Det ikke sine gamle nålig. Jeg vil en takresort, jeg kan det nålig. Det ikke sine gamle nålig. Paimens, paimens, kjenner ikke sine gamle nålig. Paimens, paimens, kjenner ikke sine gamle nålig. Basta. Oh.